Velkommen til nmulunch.no. Her kan dere melde dere på. Velg et navn, lag et konsept og finn ut hva dere har lyst til å gjøre på deres lunsjdag. Et konsept handler om hva dere ønsker å gjøre. Det kan være alt fra knekkebrødpiknikk til å servere fisketaco med meksikansk musikk. Og ikke glem å legge ut hva som skjer på gruppas egen Facebook-side. Det er veldig viktig, for det er det juryen skal vurdere dere utifra. Og glemte vi å nevne at finalen sendes på TV. Så, kort oppsummert. Konsept, Facebook-side og lag mat!